Da ønsker vi hjertelig velkommen til Nadderud stadion og kampen mellom Stabæk og Gran Bodø I toppserien. Kommer Kjærum på Stabæk, det bra gjort. Slår inn feltet, og der det 1-0 til Stabæk. Den går I mål. Glimrende forarbeid av Mina I Kjørum. Feier ballen inn I feltet. Og Stabæk I oppskriftsmessig ledelse allerede etter 3 minutter på Nadderud. Så kommer Helbostad for Gran. Slår inn I boks, og det scoring! Gran utligner, og det Birkeland som setter den inn for Bodø-laget. Glimrende innlegg av Helbostad. Grønli inne sentralt nå. Sjakken I egen hender og fyrer, og den går I mål for Stabæk. Siri Nordeide Grønli sender Stabæk opp I 2-1 på Nadderud. Slås inn av Liane. Ludvigsen kommer på den, og den går I mål. Unnskyld. Trine Rønning det vel som stanger inn 3-1 til Stabæk der. Fine kombinasjoner av Stabæk. Jensen, Ludvigsen. Ludvigsen igjen. Det seit gjort. Kommer seg fri til Vilmann. Ludvigsen får skuddmulighet, og den går I mål! Meget bra satt av Victoria Ludvigsen, som skårer mot gamle klubben her. Fine kombinasjoner I forkant. Corneren slås, og den går I mål for Stabæk. Innbytterflaks stiger til værs. Stanger inn 5-1-ledelse for hjemmelaget. Nok en scoring på hodet fra Stabæk, altså. Får vi se her da, Liane svinger den inn. Denne gangen holder Værlima fast. Og der sier Mari Buhaug Folstad at nok nok. Stabæk har slått Gran Bodø 5-1 på Nadderud. Oppskriftsmessig seier for serielederne Stabæk.